pleier å komme på jobb sånn i kvart på 8-10 på 8-tida på morgenen. Vi pleier å ha morgenmøte klokka kvart over 8, trenertime, med Andreas Mathias Frode, sammen med Atle Tunsel, fysiotrener, og Pep, fysio, der vi går gjennom dagen. Hvis det har blitt noe som har skjedd i løpet av natta som vi må ta hensyn til. Hvis det er sykdom eller skade som vi må ta hensyn til. Og som finjusterer treningsprogrammet til den dagen. Da. Og der begynner jo egentlig dagen. Kopp kaffe og en god prat med resten av gjengen. Og så er det å gå inn i og færre spikere liksom, treningene. Spørsmålet er om vi skal vise denne i forhold til smartene som dropper nye for den der. Vending på riktig fot. Han skal vende. Ja, han går inn i fellene. Ja, og så bør han spille hit. Men når du tenker på først ta med den fram, se at det er låst, droppe tilbake og spille på riktig fot. Hva vet du? Hva er det den? Den forrige? Hva er spissen som går? Der. Her er ingen. Her er det ingen som går da. Her faller du, men det her jeg mener at kanten borde kunne ha gått. Nå kan han holde seg der. Så. Ja, det er ingenting hvis han dropper ned noe som... Nei. Så den bør vi kunne trene på da. Her? Han spiller høyre. Om du tar en rød boll. Nei, eller joker å spille lenger. Ja. Jeg tenker jo, da kan det jo gå, men da er det tilgang på han. Tilgang på de, folk jobber bakpresse, hvor langt blir det dratt ut her. De tre, smale og strekke, inn på han. Eller om de skal bruke en opp i kropp her. Du pleier å spise på morgenen? Altid det samme. Havre og grøt, bittigrann sukker, ikke for mye, og så en god dose med kanel. Det er hver dag, og så eplejuice eller appelsinjuice. Men det viktigste av alt er liksom, det er kaffe. Det er det viktigste. Og Henning serverer vanvittig god kaffe fra Semo. Sant, Henning? Ja, veldig bra. Ja. Hva hadde du gjort? Du tappte mot Mathisen og Foss. Hva skjedde da? Du pleier ikke å tape mot de, du. Nei, det var min feil. Nei, det er et team. Ja, vi vinner sammen, vi taper sammen. Hva skjedde da? Det var kaldt. Det var, er det grunnen at det var kaldt? Ja, det går ikke jeg med på. Nei. De har vært og spilt noe med en sånn proffer. Ja, det er jo det. De har fått noen tips fra noen proffer. Men det var alt for mange unforced errors fra vår side. Ok. A few pictures from the session yesterday. First, some offensive clips and then into defending bit. Se gjerne på video, og alle helst så har vi gjort det der, dagen før. Samme dag som treningen er, at vi evaluerer treningen med å gå gjennom video og eventuelt se om det er noe der som vi ønsker å vise dagen etterpå. Noen punkter som vi ønsker å få frem. Eller at det er video som er koblet til dagens økt. Det kan være en video fra oss selv, det kan være fra motstander, det kan være fra Dortmund eller Liverpool, eller noen referansevideoer som vi ønsker å vise, som er relevant til det vi holder på med. Så det kan være at vi plukker ut noen bilder, og så viser vi i forkant av trening. Så har vi individuelle møter også med video, eventuelt med lagdeler. Og det er kanskje ikke nødvendigvis før trening, men kanskje mellom treningene eller på ettermiddagen, at vi tar en prat med enkeltspillere, og eventuelt med lagdeler, der vi går gjennom ting med de også. Men akkurat nå så holder vi på med å lave sine egne individuelle utviklingsmål, og så skal vi inn i samtale med det igjen ved enkeltspiller og finne en måte å jobbe på i forhold til de sine utviklingsmål, sånn at de har et eller annet å fokusere på, både på fellesøkten, men også når vi skal inn i rolletrening og sånne type ting. Det begynner jo alltid med oppvarming med Pep eller med Atle, og så har vi i forkant av treninga bestemt hvordan vi skal sette opp trening selvfølgelig, hvilken øvelser og hva vi skal ha fokus på, og hvilke tema vi skal ha. Og så varierer det litt hvem som tar hva, men gjerne at Andreas har
en del først, og så har vi kanskje en possession-del eller en deløvelse der vi kanskje deler grupper og tar ved vår del. Og så, når det er helhet, så er kanskje jeg mer involvert i eller har sånn ansvar for det, som regel. Men i alltid samarbeid med både Mathias og Andreas. Remember the picture from last game? Kasper drop off a little bit. Jesper steps out. First also step out Joachim. And then we open up the space, or we open up the possibility to play him. Ja, da er dagens trening unnagjort. Gikk igjennom det vi ville ha fokus på, litt med tanke på kampen i morgen. Så blir dette liksom eneste økta i dag. Prøve å ha litt fres i bein i kampen i morgen. Så jeg er tåler fornøyd med gjennomføringen. Så det blir interessant å se hvordan det slår ut i kampen i morgen. Etter økt så begynner vi alltid med tar vi en lunsj hos fristeren. Alltid god lunsj, og det er viktig å få i seg mat så fort som mulig etter trening. De får jo litt påfyll med i gang etter økta, så er det en god lunsj etter det igjen. Vi går gjerne gjennom den økta vi har hatt, ser på video, finner ut hva kan forbedres, er noe der vi kan vise til guttene også. Og så er det lagdelsmøter, eventuelt fellesmøter. Det kan være individuelle møter med spillerne. Jeg har gjerne samtale med Atle og Atle Roar og Kristoffer eventuelt om tingenes tilstand i klubben ellers og sånt noe som vi må vite om. Og så er det Atle involvert i mye av det vi gjør, Atle Tunsele, fysisk trener, og vi planlegger det sammen hvordan uka skal se ut, hvordan for eksempel treningsleiren skal se ut i forhold til belastning og intensitet og sånne type ting, prøve å gå grundig gjennom det før vi går ut med planen til spillerne. Og så prøve å få til så ofte som mulig treningen på ettermiddagen, eller mellom øktene, eller etter siste økt. Først så skal vi ha 5 runder. Det er 5 pull-ups, 10 push-ups og 15 air squats. Det har vært, synes jeg, vært utrolig viktig. Og både er det sosialt, men det er viktig å skaffe soveskudd. Og vi krever jo kanskje mye av spillene også, og skulle bare mangle at ikke vi kjenner litt på det å være sliten og ta oss ut. Da. Og det gjør vi med disse trenere. Vi får ikke lov til noe annet av Pep. Han kjører oss hardt og det gir oss mye, både mentalt og fysisk. Og nå begynner jo Rune til og med å bli halvpartner en gang var. Han har tatt store steg, men det har vi alle gjort hele gjengen, og det gir oss vanvittig mye å gjøre de tingene sammen. Vi gjør jo ganske mye sammen, sånn, både trener vi sammen, men også sånn sosiale ting som vi er opptatt av å få til. Da. Ikke bare en eller to eller tre av oss, men hele gjengen oftest. Da. Jeg tror nok at vi, eller folk flest i hvert fall, er fornøyd hvis vi i år holder plassen. Og det er liksom, det er målsetning nummer én. Og så får vi se hvor langt vi kan klatre på den tabellen. Vi har tro på at vi kan overraske, og at vi kan slå litt underifra. Og så ønsker jo folk selvfølgelig å komme så langt som mulig i cupen nå. I fjor var det jo helt katastrofalt, men i år så har vi lyst til å komme så langt som mulig. Vi er svarte, elven.